ærslik at tiltak burde alltid evalueres. Med hensyn til reelt behov trenger vi dette tiltaket. Klimaeffektivitet eller kostnadseffektivitet. Det virker jo rimelig selvsagt. Så kan vi beregne klimaeffektivitet? Det er da et viktig spørsmål. Ja, det kan vi faktisk. Vi bruker en klimamodell som heter MAGIC. MAGIC, the climate system in a nutshell, a reduced complexity climate model. Redusert kompleksitet, det betyr ikke at den er veldig enkel, men det betyr bare at den er litt mindre kompleks enn de store klimamodellene som IPCC bruker. Men denne her, den gir likevel en god del relativt raske og pålitelige konsekvensanalyser, så den er mye brukt der man trenger en tommelfingerregel. Virker dette bra eller virker det ikke? Da kan man bruke MAGIC for å få et rimelig, pålitelig og raskt svar. Og så, når vi skal vurdere klimaeffektivitet, så trenger vi naturligvis en referanse. Og det kan da være virkningen globalt. La oss se på virkningen globalt av kutt på 1 megatonn CO2 per år fra 2016 til år 2100. Altså, hvis vi nå kutter, altså stopper et utslipp på 1 megatonn per år, og opprettholder det kuttet fram til år 2100, hva påvirker det atmosfæren med? Det gir oss en lavere temperatur i år 2100 på 0,00026 grader, for det er ikke stort. Det grønne skiftet, tiltak. Et av tiltakene her, det er at Norge må produsere mer fornybar elektrisitet. Det sier politikerne. Men er det sant? La oss se her. Slik EU regner, her ser jeg på andel elektrisitet fra fornybare kilder. Og vi ser her de store landene, altså Tyskland, Frankrike, England, Italia og så videre. Og så ser vi snittet for EU. Snittet for EU ligger her, og så ser vi på Norge. Ikke sant? Norge ligger 400% over EUs gjennomsnitt, og så sier man at vi trenger mer strøm fra fornybare kilder. La oss se. Andel elektrisitet fra fornybare kilder. EU har 27,5% og Norge har 109,6% strøm fra fornybare kilder. Det betyr at vi er en betydelig eksportør. Det grønne skiftet er ferdig for vår del når det gjelder strøm fra fornybare kilder. Så er det et nytt krav. Norge må øke sin andel av fornybar energi. Det gjelder altså ikke bare strøm, men det gjelder oppvarming og alt mulig annet rart. La oss se der. Her ser vi igjen på EU slik EU regner. Altså her har vi igjen de store EU-landene, og her har vi EU-snitt, og her har vi Norge. Så her ligger Norge 425% over EUs gjennomsnitt. Her har vi fasiten. Hvis vi ser på EU, så er EUs mål i 2020, det er 20%. Og status 2015, det var 16%. Og Norges mål var 67,5%, og status for Norge er altså 69,2%. Så det grønne skiftet, det er faktisk ferdig når det gjelder Norge. Data fra Eurostat. Så er det et nytt krav. Norge må bygge mer solkraft. Det skal vi se på, det har vært mye snakk om i det siste. Da ser vi på et scenario som jeg har regnet nøye på. La oss si at det installeres 100 000 solcelleanlegg. Solcelleanlegg hvert med 3 kW spisseffekt. Det er ganske mye. Det er et anlegg på hvert eneste hus i Bergen og omegn. Så skal vi se på hva det fører til. Produsert solstrøm i ett år blir 0,3 TWh. Total produksjon i Norge 2015 var 145 TWh. Og det betyr at 100 000 solcelleanlegg vil dekke bare 0,2% av Norges produksjon, og det er langt mindre enn den normale variasjonen i produksjon fra år til år. Så fasiten er, vi trenger ikke 100 000 solcelleanlegg. Men det er bare halve historien, for solcelleanlegg er ikke så miljøvennlig som folk tror. La oss se litt på det. Kostnadene er for det første formidable. De 100 000 anleggene vil koste ca. 5,7 milliarder, hvorav Enova med støtte 1,37 milliarder, som da strengt tatt er bortkastede penger. Offentlig støtte til vind og sol er bortkastede penger.
Installasjonskosten er altså 142 millioner kroner per megawatt, og det er ekstremt mye. Årsproduksjon er bare som et 40 megawatt vannkraftverk. Og la oss se her, det øker faktisk norske utslipp. Vannkraft gir 3 gram CO2 per kilowattime, men solstrøm i Norge gir 70 gram CO2 per kilowattime. Og det har enorme miljøkonsekvenser som folk ikke er klar over. Når anleggene utrangeres om 30 år, og når da omformerne utskiftes, kasseres for annen gang, så får vi 25 000 tonn med problematisk spesialavfall. Så det er fasiten når det gjelder solstrøm i Norge. Så er det snakk om at Norge må bygge mer vindkraft. Det er også et krav i det grønne skiftet. Vindkraftproduksjonen i 2014 var 2,2 terawattimer. Netto krafteksport 2014 var 15,5 terawattimer. Så vi ser at vi eksporterer 7 ganger så mye kraft som vi produserer vindkraft. Så ytterligere vindkraft i dag, det vil da gå til eksport. Det er bra for danskene, for etter det grønne skiftet i Danmark, så er ikke Danmark lenger selvforsynt med strøm. Danmark er totalt avhengig av strøm fra Norge, Sverige og Tyskland. Og hvis utenlandskablene fra Norden til Danmark ble brutt en vinternatt, hvor det er stille og ikke sola skinner, så vil det bli store problemer med blackout i Danmark, bare for å ha sagt det. Nå skal jeg se litt på vindkraftutbyggingen i Norge, og jeg tar først eksempel med Fosen Vindpark. Det er et gigantisk ressurs- og naturfabrikkforbruk. Her ser dere altså et turbinfundament. Det er ikke småttere, for disse turbinene er svære, og de skal stå støtt om det blåser orkan. På Fosen er det altså 278 slike turbinfundamenter, og det går med 140 000 tonn betong, 15 000 tonn armeringsjern, og det bygges i sårbart terreng 240 kilometer vei. Og Statkraft sa faktisk i våres, at Fosenparken kan aldri bli lønnsomt. Og det er helt klart at Statkraft-direktøren vet hva han snakker om. Det kommer jeg til. Men etter press fra venstresiden, så sa han plutselig at Fosenparken blir lønnsom. Og så foretok han en retrett som jeg synes er svært ydmykende, for han skulle forklare dette, hvorfor den plutselig ble lønnsom. Jo, det var fordi de flyttet litt på noen vindturbiner, sånn at de skulle stå der hvor det blåser mer. Så vil jeg si, når du har over 250 turbiner, hvilken stor effekt på lønnsomheten vil det bli om du flytter noen få turbiner? Og så ikke minst hadde du fått med noen flere sterke finansielle eiere. Men jeg tenker at på bunnen der også ligger en avtale om ytterligere subsidier. Så den blir altså lønnsom. Strømkundene betaler jo, altså over hele Europa, så er det grønne skiftet og fornybar energi, det er subsidiedrevet. Statkraftsjefen visste nok hva han snakker om, for her har jeg tatt noe fra regnskapsrapporten for 2015, altså per segment, og her ser dere altså vindkraft. Se her, hvis dere kan lese bak der, så står det minus 2 milliarder på et eller annet. Og det har vi her på av- og nedskrivninger, altså minus 2 milliarder. Så det er klart det at Statkraftsjefen vet hva han snakker om når han sier at Fosenparken aldri kan bli lønnsom. Bortsett fra med subsidiene. Nå skal vi se på klimaeffektiviteten. Hva betyr det for klima og så videre at vi reiser den parken? Vindkraft på Fosen er antatt minst 30 gram CO2 per kilowattime. Det er et tall som jeg har hentet fra kontinentet. Det kan godt hende det er litt mer der oppe, eller litt mindre, men det er et godt utgangspunkt. Vannkraft i Norge har bare 3 gram CO2 per kilowattime, så vi ser at vindkraft produserer med 10 ganger mer CO2 enn vann. Globalt bidrag fra Fosen, det er regnet på ved hjelp av klimamodellen MAGIC. I år 2100 så vil Fosen da redusere temperaturstigningen med 0,00009 grader. Ikke sant? Det er ikke stort. Så det betyr det at klimamessig så spiller Fosenparken ingen rolle. Overhovedet ingen rolle. Nå skal vi se på økonomien. Installasjonskost er altså 28 millioner kroner per megawatt. Det er mellom halvannen og tre ganger vindkraft.
og subsidier og økt nettleie over levetiden er 25 milliarder kroner. Og det er det da strømkundene som betaler. Bygging av Fosen Vind. Det øker også kraftoverskuddet, og ifølge markedsøkonomi så presser det prisene nedover. Og det betyr ytterligere svekking, for eksempel, av behovet for solkraft i Norge. Bygging av vindkraft. Det betyr flytting av ulønnsomme prosjekter fra Sverige til Norge. Rett og slett. Og her skal jeg lese for dere fra Dagens Næringsliv. Nå skal jeg flytte meg litt så jeg ser. Ingen utdelning til staten neste år heller. Svensk vindkraft går på knæna, og vindkraftsparker kan rent av komme at monteras ned på grund av bristande lønnsamhet. Läget sätter ytterligare press på redan krisdrabbade Vattenfall, vars VD Magnus Hall nu lämnar dystra besked till regeringen. Det blir ingen utdelning nästa år heller. Så det visar ju då att professor Skånhoft på NTNU som säger att att flytta och bygga vindkraft i Norge, det är att flytta olönsamma projekter från Sverige till Norge. Och då jag presenterade denna sliden på klimatkonferensen i Stockholm för en del veckor sedan, då lo svenskarna gott. Nå skal jeg ta et eksempel her hvor ille det kan gå, som viser hvordan det går når dyp inkompetanse blant finansfolk og politikere og idealister setter i gang. Her har vi altså Hunnhammer vindmøllepark. Den ble påbegynt cirka i, ja, rundt årtusenskiftet, og den ble tatt ned for et par år siden. Det er en feilslått satsing. NTE Nord-Trøndelag E-verk har tapt en halv milliard kroner på det prosjektet. Her ser dere hva som har skjedd. Altså etter under 10 års drift så ble parken demontert. Og her har jeg da en prissammenligning som viser at det er ulønnsomt å bygge sol og vind når vi kan bygge vann. De nederste tallene her er tatt fra NVE, altså Vassdrags- og elektrisitetsvesenet. Der har jeg estimert selv. Vi ser her kostnadene for vann er 1, vind land 1,5 ganger, vind hav nesten 3,5, solpark altså 5 ganger, og solprivat altså 6,5 ganger kostnadene for å bygge vann. Så det er opplagt at så lenge det finnes brukbare greier vassdrag å bygge ut, så hvis vi skal ha mer fornybart, så lønner det seg å bruke vann og ikke vind. Så er det da et nytt krav. Norge må videreføre sin verdensledende, legg merke til det, verdensledende elbilsatsing. Norges unike elbilsatsing har vært helt avgjørende for teknologiutviklingen. Det er Venstre som har sagt. Norges kostbare elbilsatsing har faktisk hatt marginal betydning. Hvis vi ser på den kurven her som jeg sakset fra DN for en stund siden, så ser vi at Norge er representert for den lille stripen her, og så har vi resten, og så har vi de store landene, USA, Kina og Japan. Så det er her, det er i USA og Japan at teknologiutviklingen foregår, og det er ingenting av omsetningen fra de norske elbilene som har noe banebrytende effekt på teknologiutviklingen. Her skal jeg sette den satsingen i sammenheng. Her har jeg igjen brukt klimamodellen Magic og regnet litt. Altså, vi har ca. 100 000 elbiler i Norge. Hvilke konsekvenser har det? Det betyr at vi sparer inn 180 sekunder av verdens årlige utslipp. Det er ikke mye, dere. Og vi kan se igjen, vi må ha 10 millioner elbiler i Norge for å spare inn CO2 som fra ett enkelt av de store kullfyrte verkene i Asia eller USA. 10 millioner elbiler. Elbiler i Norge, realitetene. Altså pris per tonn CO2-besparelse er ca. 80 000 kroner. Pris per tonn for klimakvoter som staten kunne kjøpe, det er 50 til 130 kroner. Så vi ser at det er altså direkte dumt å subsidiere elbiler, sånn som vi har gjort her. Og subsidier for 100 000 elbiler, inkludert de 10 000 Teslaene, det er ca. 35 milliarder kroner. De pengene burde ha gått til kollektivtrafikk i storbyene. Det er ingen tvil, det har vært mye bedre. Takk.
Og så viser jeg denne her. Den er ingen miljøvernere eller klimaentusiaster som liker. Fordi det er varedeklarasjonen fra NVE uten opprinnelsesgaranti. Altså, det der, det viser opprinnelsen til den strømmen du og jeg får i stikkontakten. Vi ser det at i Norge så er det da bare på grunn av at vi er integrert i det europeiske nettet. Det er 12% fornybar energi, 57% fossil varmekraft og 33% kjernekraft. Og det er da lov å innbilde seg at man kan kjøpe klimakvoter eller opprinnelsesgaranti for å få altså 100% fornybar kraft. Men da lever man i en boble. Da tror man det at man kjøper opprinnelsesgaranti, og så får man en eksklusiv strømlinje inn til nærmeste vannkraftverk. La oss se. Norge er en integrert del av kraftmarkedet, det har jeg snakket om. Kraftutvekslingen, den skjer kontinuerlig, hvert sekund hele året. Det er alltid utveksling av kraft mellom de nordiske landene og kontinentet. Lader vi elbiler, så bruker vi strøm som ellers ville avlaste kullkraftverk på kontinentet. Norske elbiler lades da i realiteten bare med 12% fornybar energi, fornybar strøm. Det er sannheten. Så skal vi se litt på CO2 for den bilen her. Tesla S. Fin bil. Populær blant altså en del sånne grønne politikere. Det er svær batteripakke på Tesla S. Den veier 300 kilo. Og den har en voldsom produksjonslast. Det å produsere det batteriet og fordele den CO2-mengden over batteriets levetid og kjørelengde, det representerer 95 gram CO2 per kjørte kilometer. Og hvis du ser på hva slags strøm du bruker for å lade den opp, så vil du se at lading medfører fra 75 til 135 gram CO2 per kilometer. 75, det er hvis du bruker norsk strøm, altså det NVE sin varedeklarasjon. 135 gram, det er hvis du bruker altså, tysk varedeklarasjon. Så vi ser det at det er betydelige CO2-utslipp også når det gjelder Tesla S. Og hvis du ser på folkevogn Polo Blue Motion, så har den bare 95 gram per kilometer. Så motorfabrikantene, de sover ikke i timen. De neste kravene fra EU vil bli 75 gram fra bensinmotorer per kilometer, og det vil motorfabrikantene kunne greie, 75 gram. Og du ser bare batteriproduksjonen gir elbilene da et voldsomt handicap. Og den der Teslaen, når den går i USA, bortsett fra California, på alminnelig amerikansk energimix, så slipper den ut. Den er ansvarlig for mer CO2 enn en Jeep Grand Cherokee. Sånn er det. Så er det da et nytt krav. Norge må bli ledende på biodrivstoff fra skog. La oss se på det. Man trodde tidligere at å brenne skog er klimanøytralt. Det er mange som tror det fortsatt. Men ny forskning viser at det ikke er tilfellet. Det har til og med NRK plukket opp. Tvilsom miljøgevinst fra norsk skog. Det er enten du lager biodiesel eller du brenner ved i ovnen. Biodrivstoff fra skog. Jeg skal si litt om det. Bjart Holsmark på Statistisk sentralbyrå, er han her i dag? Det er han ikke, da kan jeg tale litt friere. Han har gjort en doktorgradsavhandling som jeg har her, den ligger her. I tilfelle jeg skulle få protester på det jeg nå skal si, da hadde jeg slått opp på side 35 og lest høyt fra hans doktoravhandling. Han har funnet at økt hugst for biodrivstoff vil øke netto CO2-utslipp gjennom hele århundret, fordi økt hugst vil svekke skogens fangst av CO2. Det er flere eldre professorer på Ås som protesterer iherdig mot dette, men altså store deler av forskningsmiljøet på Ås er enige med Holsmark, og de modellene Holsmark har brukt, de stemmer stort sett overens med de modellene som brukes på Ås. Og her er en annen artikkel, det er en ny publikasjon fra University of Michigan. Der har de studert amerikanernes produksjon av biodrivstoff fra mais. Og det viser seg at biofuel, det øker heller enn minke karbondioksid. Utslipp. Så nå har vi egentlig lagt den ballen død. Vi har knust den myten om at biodrivstoff og biobrensel er karbonnøytralt. Det er ganske klart.
Og til og med Cicero kommer nølende etter, og de uttrykker seg litt forsiktig, da, for de sier bare at biodiesel har høyst usikker klimaeffekt. De kan ikke si mer, da får de antagelig sparken. De kan ikke holde med Holsmark sånn fullt og helt. Og så ser vi på drivstoffavgift. Det helt essensielt. Det nærmest en livsnødvendighet for Venstre å ha høyere drivstoffavgift. Nå skal vi regne litt på det. La oss se hva 5% reduksjon av personbiltrafikken fører til. Igjen har jeg tall fra Magic. Det vil senke temperaturen i år 2100 med 0,000007 grader. Hadde det bare vært 0,007, så hadde vi hatt en tøff kar til å fikse det, men her det altså flere nuller, så vi får ikke hjelp av han. Så folk flest vil si, spesielt der jeg bor på landet, vi bruker bilen der vi må, hverken mer eller mindre. Så det ingen, eller svært få, som tror det at det vil bli mindre bilkjøring her i landet hvis Venstre får gjennom kravet om høyere drivstoffavgift, og vi ser at det har ingen betydning rent klimatisk. Så det da flypassasjeravgiften på 80 kroner. Den skal begrense antall reiser og redusere utslippet av CO2. Og da har Trine Skei Grande sagt, det helt åpenbart at avgiften vil ha positiv miljøeffekt. La oss se. Da lytter vi til Bjørn Kjos i Norwegian. Han sier avgiften vil ha null klimaeffekt globalt, som Ryanair, så vil vi flytte rundt på flyene våre. Ingen fly vil bli satt på bakken. Men så, resultaten etter 2 måneder, har dette slått ut i markedet. Finn reise, billettsalget ikke blitt påvirket av avgiften. Ticket feriereiser, vi har en oppgang, og avgiftsbeløpet gjør ikke noe utslag. SAS, foreløpig det ingen store utslag. Og så, Venstres ønskeresultat, Rygge, mer enn 500 arbeidsplasser tapt. Og Trine Skei Grande sto på TV og sa hvor glad hun var for at Ryanair nå trakk seg, så de kunne legge ned Rygge flyplass. Hun likte ikke Ryanair. Og de som mistet jobben der, de kunne jo bare gå og finne seg nye grønne jobber, for det skal Venstre og Miljøpartiet De Grønne skaffe mange av i tiden som kommer. La oss se på klimaeffektiviteten for dette. Om vi antar at antall reduserte reiser 5%, så har jeg tall fra NHO Luftfart. Det blir kutt i CO2 på bare 65 000 tonn per år. Tiltakskost 19 000 tonn per CO2, og jeg gjentar igjen, kvoteprisen 50-130 kroner per tonn. Så vi ser det at med den fleksibilitet som Parisavtalen gir, at man kan trade mellom å kutte eller å kjøpe klimakvoter og sånn, så burde vi kjøpe mer klimakvoter hvis det var slik at det hadde noen hensikt å redusere utslipp til atmosfæren av CO2. Jeg har regnet på dette igjen med Magic. Hvis 5% færre reiser med fly, så blir effekten i år 2100 på 0,000035 grader. Så vi ser det at det er minimalt. Dette troverdig? Jeg kommer litt tilbake til det senere. Så det grønne skiftet igjen. 2/3 av Norges olje og gass må bli liggende igjen i bakken. Det unisont krav fra Venstre, SV og Rødt. Miljøpartiet De Grønne går lenger, for de sier at petroleumsvirksomheten i Norge burde vært avviklet for 20 år siden. Det ingen av dem tenker på, det det som sto som en kronikk i Aftenposten i dag, at hvis man velger bort olje og gass i Norge, så vil andre produsenter overta den leveransen, og det vil ikke bli noen global reduksjon. Så lenge olje og gass etterspurt i markedet, så vil det finnes kjøpere som brenner den olja, enten Norge leverer eller ikke. Og hvis vi da velger bort å produsere olje og gass, så betyr det samtidig at vi velger bort goder i helse, velferd, utdanning og forsvar. Det valget reelt. Det grønne skiftet, klimabevegelsen, rike Norge har råd til å gå foran, da vil alle andre produserende land gjøre det samme. Det faktisk noen som sier det. Og nå kommer jeg til hard facts, dere. Hard facts, jeg ser på Norges samlede ressurser. Vi har 0,5% av verdens oljeressurser, og vi har 1% av verdens gassressurser. Det ikke så mye. Og hvis Norge i dag slutter og kutter all petroleumsvirksomhet, hvilken effekt vil det ha? Da får vi en utslippsreduksjon på verdensbasis på 0,045%. Det ikke mye.
Og hvis vi kutter, så får vi en redusert temperatur i år 2100 på 0,004 grader. Det ikke så verst, for her det bare tre nuller. I sted så var det jo både fire og fem nuller, så dette her virker jo litt bedre da. Og så det grønne skiftet igjen, elektrifisering av oljefeltet Johan Castberg. Og da sier Ola Elvestuen, det uaktuelt for Venstre å tillate en tradisjonell løsning med gassturbiner. La oss se på dette her, la oss analysere det litt. Prisanslag for elektrifisering av plattformen mellom 4 og 12 milliarder kroner. Her har jeg tatt med både minimum og maksimum, kanskje det blir liggende rundt 8-9. Reduserte statsinntekter vil bli 3-10 milliarder kroner. For Venstre det antagelig småpenger. Og klimaeffektiviteten betyr at kvoteprisen vil, eller prisen vil være 5-8000 kroner per tonn. Og igjen, sammenlignet det med kvoteprisen på 50-130 kroner per tonn. Så vi ser det at det er perspektivløst dette med å elektrifisere plattformen. Blant annet fordi det må være gassturbiner ombord allikevel, fordi hvis strømmen fra land ryker, så må de ha backup, så gassturbinene er der. Så det hadde vært bedre og mer effektivt å bruke litt gass til å elektrifisere plattformen lokalt, enn det å sende gassen til Europa, hvor den likevel blir brent og produserer elektrisitet eller varme. Altså, Johan Castberg, 2% av det norske utslipp, 0,003% av verdens utslipp, klimaeffektiviteten 0,00003 grader. Gass som ikke blir brent, blir eksportert, utslippene blir bokført utenlands, det det som tingen. Så den globale effekten for å si det med min gamle fysikklærer, professor Jens Feder, når han skulle fortelle om superledning, effekten identisk lik null. Det vet ikke Venstres velgere, antagelig. Det vet ikke Trine Skei Grande heller. Kanskje hun vet det. Jeg vet ikke. Det grønne skiftet, jeg fortsetter. Karbonfangst og lagring eneste løsning for å holde den globale oppvarmingen under 2 grader. Der siterer jeg Kristin Halvorsen fra Cicero. Hun en dreven politiker, men har lite peiling på klima. La oss se på månelandingen på Mongstad. Det skulle jo være sånn fangst og lagring. Prislapp, 8 milliarder kroner. Resultat, havari. Norge den ledende nasjonen i verden på CCS, uttalte professor Jürg Matter i juni i år. Men han interessert, han på jakt etter prosjektpenger, ikke sant? Så han må flagge at Norge veldig gode, så da må jeg få lov å starte et prosjekt med norske midler for karbonfangst og lagring. La oss se litt på dette. Kostnadene svært høye, men må ikke ødelegge lønnsomheten for anleggene. Dette politikere som sier. Altså, kostnadene høye, det vet de politikere, men lønnsomheten for anleggene, eller for fabrikkene, sementfabrikkene, må ikke ødelegges. Derfor må staten ta en betydelig del av kostnadene, ellers så priser sementfabrikkene seg ut av markedet og går konkurs. Altså, hvis vi skal redusere CO2 fra sementproduksjon, for eksempel, så må staten inn med betydelige midler, men det har jo den norske staten råd til. Det tre alternativer som utredet i Norge, og da jeg plukket ut ett fra Statoil. La oss analysere det. De har et sånt prosjekt, prosjektert for karbonfangst og lagring. 1,3 megatonn per år, det ikke mye. Det bare 2,5% av de norske utslippene. Kostnaden over 30 år vil være 30 milliarder kroner. Altså, det jo kolossalt. Kunne vært brukt, altså 3-4 sykehus, Molde sykehus eller noe sånt nå, kunne vi brukt de pengene til, i stedet for å bruke på det. Så det igjen, altså, manglende perspektiv. Temperaturreduksjon i år 2100, nå dere lei av å høre på alle nullene som jeg kom med hele tiden, 0,00035 grader. Altså, det mye nuller her, men det kommer av det at Norge et lite land, og at vi har veldig beskjedende utslipp av karbon. Det det samme som 7 minutters utsettelse av temperaturøkningen i år 2100, dere. Det grønne skiftet. Vitenskapelige premisser. Altså, politikerne sier jo det en grunn til at vi skal gjennomføre det grønne skiftet. La oss se på dem. Klimamodellene viser, her har jeg tilfeldige tall, vi på vei mot en temperaturøkning på 3,3-6,4 grader om 100 år.
Altså, disse tallene her varierer, men det er fra 2 grader opp til 8,5 grader og så videre, men jeg har valgt disse tallene her sånn. Det viser klimamodellene, og det er det politikerne bygger på. Nei, er de vitenskapelige premissene holdbare? Er de holdbare? Her kommer jeg med 5 avgjørende kontraindikasjoner. Altså jeg viser her, jeg kunne tatt mange flere enn 5, men jeg viser her 5 kontraindikasjoner som viser at CO2 ikke er problemet, og at det faktisk ikke er vitenskapelig forankring for det grønne skiftet. Se nå. Her har jeg utplott fra en isbørrekjerner på Vostok stasjon på Antarktis. Her ser vi kurver over temperatur og CO2 i atmosfæren fra 150 000 år tilbake og fram til ca. 100 000 år tilbake. La oss se på temperaturkurven. Her ser vi at temperaturen øker, og vi ser at CO2 kommer etter. Og så synker temperaturen igjen, som dette, og så ser vi at da, etter at temperaturen har gått ned, så begynner også karbondioksid å gå ned. Så denne figuren her, den viser helt tydelig at det er ikke CO2 som driver temperatur, det er faktisk omvendt. Temperaturen følger CO2. Og en annen ting som vi kan se her, det er det umiskjennelige fingeravtrykket til den naturlige variabilitet som har vært fremtredende i så langt tilbake vi kan registrere, men som de grønne politikere sier sluttet og i 1950. Da ble det ikke lenger noe naturlig variabilitet, da er det CO2 som overtar. Men det er en illusjon å tro det at naturen har langvarige prosesser og som plutselig slutter. Her har jeg en plansje som viser at ytterligere CO2-vekst utover den vi har i dag betyr lite. Her viser vi altså varmevirkningen så å si, av CO2 per volumenhet i atmosfæren. Og la oss si at atmosfæren til å begynne med hadde vært CO2-fri, og så har vi sluppet ut 20 ppm. Da hadde det blitt en betydelig varmevirkning. Men de neste 20 ppm gir mye mindre virkning, og så blir det mindre virkning etter hvert. Så dette her, det er en kurve som går omvendt logaritmisk. Og vi ser det at virkningen i dag, 2016, ytterligere CO2 vil gi svært liten effekt. Denne figuren viser en ting til. Hvis vi ser på nivået her, på ca. 275 ppm, så sier klimaforskerne at det er 275 ppm, det er CO2-innholdet i førhistorisk tid. Så det er liksom vår referanse. Alt over det er farlig. Hvis vi dobler i forhold til den, så er det helt krise. Men hvis vi ser på matematikken og fysikken, så ser vi det at her er det preindustrielt område, og her har vi dobling, altså 275 til 550, og vi ser det at varmevirkningen er ytterst liten. Så alle forskere er enige om at dette her er riktig, men så sier en del forskere tilknyttet IPCC, det kan jo være riktig, men klimamodellene viser noe annet, og grunnlaget for det hele grønne skiftet og for CO2-hypotesen, det er altså hypotesen om tilbakekoblinger, usikre tilbakekoblinger med lite kjente variabelverdier i klimamodellene. Så det er spissformulert det fysiske grunnlaget. La oss gå videre. Her er en kurve til som viser atmosfæretemperaturen målt med satellitt fra 1997-96 og fram til 2016. Den viser altså CO2-kurven i atmosfæren som stiger jevnt her med de årlige variasjonene som skyldes vår og høst. Så vi ser her at CO2 stiger jevnt, helt uavhengig av hva som skjer her. Her ser vi over den perioden her at i 98 så hadde vi en stor temperaturtopp. Det hadde vi også i begynnelsen av 2016 i februar. Men temperaturforskjellen mellom den og den satellittmålt er ca. 0,1 grad. Hvor stor tror du målefeilen er? Den er 0,1 grad. Så det er ikke, man kan ikke si at det er noen statistisk signifikant forskjell mellom den toppen i 1998 og den vi hadde i dag har nå. Men vi ser en annen ting her, og vi ser at mens klimapanelet hele tiden har sagt at nå stiger temperaturen, eller vil den i hvert fall stige, så ser vi at temperaturen den er nærmest rettlinjet. Det er ikke noen særlig stigende trend. Det er altså bare 0,002 grader per år over denne perioden. Og vi ser også en annen ting her. Den toppen der og de svingningene her, det er fingeravtrykket til den naturlige variabilitet.
Og her har vi beviset, IPCC og virkeligheten. Her kan man altså snakke om kartet og terrenget. En hver orienteringsløper vet at hvis kartet og terrenget ikke stemmer overens, så er det hva som er galt. Det er ikke terrenget. La oss se her. Her har vi observasjoner. Dette er sikre observasjoner. Det er altså midlede verdier av satellittobservasjoner og ballongobservasjoner. Så vi vet det at atmosfæretemperaturen, den har utviklet seg på denne måten. Men klimapanelet, de sier at de har spådd hele tiden. De begynte her å spå at temperaturen vil gå sånn, og jo lenger ut vi kommer, jo større avviket blir, jo sikrere er klimapanelet på at temperaturen vil gå sånn. Så dette her, det er faktisk beviset på at klimamodellene feiler. Dette her, det er bankers. Det er fasiten. Sånn er det bare. Og den kurven der jeg har fått fra professor John Christie ved University of Alabama i Huntsville. Han kommer jeg tilbake til hvis jeg får tid. Hva med togradersmålet, dere? Det er så mye snakk om togradersmålet. Da kan jeg si en ting. Det er et par forskere som regnes som togradersmålets fedre. Den ene er den tyske professor Schellenhuber. Og han sa i et intervju, han var litt frittalende, det glapp litt for ham, han sa det at togradersmålet, det er klart et politisk mål. Det er bare en tommelfingerregel for at politikerne skal ha noe å rette seg etter, noe å navigere seg etter. Det vil ikke skje noe dramatisk om vi når en temperaturøkning på 2 grader, sa professor Schellenhuber, og han er en av de store. Men hva med togradersmålet? Nå skal jeg vise dere en virkelig godbit, en virkelig godbit. For noen år siden så var det en stygg lekkasje. Det var en varsler som brøt seg inn på en server i England og tok ut flere tusen e-poster mellom de ledende internasjonale klimaforskerne tilknyttet klimapanelet. Og da fikk vi vite litt av hvert. Vi fikk vite at de presset ut redaktører som ville ta inn altså kontroversielle artikler, og de nektet å utlevere data, og de gjorde litt av hvert. Og her kommer en e-mail fra Phil Jones. Han var direktør for Climate Research Center på University of East Anglia i England. Og han er en av de ledende 10 klimaforskere som driver businessen innen klimapanelet. Han er en av trendsetterne. Her ser vi en e-mail som han sendte til en annen fyr, en kremer. La oss se hva han, Phil Jones, skrev om 2-gradersmålet. Nå skal jeg lese. The 2-degree centigrade limit is talked about a lot within Europe. It is never defined, though, what it means. Is it 2 degrees centigrade for the globe or for Europe? Also, when is or what the base against which the 2-degree centigrade is calculated from? I know you don't know the answer, but I don't either. I think it's plucked out of thin air. Klarere kan det ikke sies. Ikke sant? Jeg har mange godbiter som dette. Jeg har skrevet flere klimarapporter, og i en av dem, den første, så serverer jeg godbiter av samme type som dette. Men folk tror ikke på det, ikke sant? Men det er sant. Han ble suspendert fra jobben, han Phil Jones, men han ble tatt, og det ble gransking og så videre. Og det ble avdekket en lang rekke svært kritikkverdige forhold. Men han ble tatt inn i varmen igjen da. Det var altså 2-gradersmålet. Men alle politikere sier at det er livsfarlig, og ikke bare 2 grader, 1,5 grad. Men da, la meg bare legge til da, altså vi har jo hatt den romerske varmeperioden, den minoiske varmeperioden, den middelalderske varmeperioden, hvor det var mer enn 2 grader varmere enn i dag. Og sivilisasjon, kultur og jordbruk blomstret. Vikingene de dro til Grønland og slo seg ned der. De hadde med seg kyr, de dyrket korn, og danske forskere har funnet ut at de også brygget øl, og de begravet sine døde der de i dag er tundra. Og isbreer som smelter og vokser igjen, det er normalt, slik har det alltid vært. Men litt tilbake til det grønne skiftet. Det viser seg da at de grunnleggende premissene for det grønne skiftet, de er feilaktige. Jeg kunne ha vist mange flere kontraindikasjoner enn de 5. Men la oss se, hva kan likevel oppnås ved kutt i CO2? Om alle land realiserer Parisavtalen, hvor mye tror dere dette vil påvirke temperaturen mot år 2100? Og dette her, det er det mange som ikke kommer til å tro på når jeg sier det.
Bjørn Lomborg i Copenhagen Consensus Center, han en meget kontroversiell fyr, men en dyktig fyr. Han har regnet på dette, og han har funnet ut at det betyr bare 0,05 til 0,17 grader Celsius ved år 2100. Det ikke mye å mase om, dere. Det troverdig? Det viser seg, det bekreftet av MIT, altså Massachusetts Institute of Technology, et av verdens beste universiteter. De har i Climate and Energy Outlook 2015 sagt at temperaturen vil bli redusert med ca. 0,2 grader. Han her, han har litt grann lavere, men størrelsesorden den samme. Og Dr. John Christie har også gjort en tilsvarende analyse da på hva skjer hvis USA brått kutter alle sine utslipp og så videre. Og det fullt samsvar mellom Bjørn Lomborg, MIT og John Christie. Så jeg tror vi kan regne med dette. Jeg har hatt litt debatt med norske klimaforskere, og det er ingen som tør riktig å protestere mot dette, men de sier at temperaturen har ikke steget så mye nå, men den kommer til å stige. Om den ikke har steget nå, så vil den stige. Norge skal i år 2020 ha kuttet utslipp tilsvarende 30% relativt til 1990. Hvis vi realiserer det, hva betyr det? Etter Norges kutt gjenstår 99,95% av verdens utslipp. Tror vi at det betyr veldig mye? Det gjør det ikke. Hva om Norge i 2016 kutter 100%? Da vil vi jo få den ytterste grense. Altså bedre enn det kan det jo ikke bli da, hvis Norge slutter å eksistere, og hvis vi slutter med vår utpust og så videre sånn. La meg bare si det at utpusten på folk i Indonesia gir like mye CO2 som hele Sveriges utslipp. Da fikk jeg gitt svenskene igjen også. Vi har nemlig noen svensker her. Hvis det noen som har noen svenske vitt, så er det til at... La oss se, altså med basis i MIT og Bjørn Lundborg og så videre, hva skjer om vi slutter å eksistere? Vi legger det Norge nå. 0,0015 grader i år 2100, mine damer og herrer. Fra det grønne skiftet til virkelighetens verden. Det i dag mer enn 2000 kullfyrte verk under bygging og planlegging i verden i dag. Og det helt avgjørende for velstandsutviklingen i den tredje verden. Det sies jo at Kina reduserer sine utslipp, men det betyr for en stor del at de river ned gamle anlegg, altså kullfyrte verk, og bygger opp mye med ny teknologi, altså superren, supereffektiv forbrenning av kull. Og da får de altså mye mer energi ut av samme mengde kull. Så de trenger energien, men de forskyver bare litt på det. I virkelighetens verden, dere, så tre av de største kullfyrte verk i verden slipper ut mer CO2 enn hele Norge. Og det er ikke noen som kan protestere på det, fordi jeg har masse statistikk hjemme, og det aldri noen som har klart å motsi meg på dette. Så det faktum, og det setter altså vår satsing i et skikkelig perspektiv. Og Norges utslipp av fossile brensler ca. 54 megatonn, det ikke mye. Norske skoger fanger opp 26 megatonn, og netto norske utslipp altså bare 28 megatonn, og det da mindre enn to kullfyrte verk. Den samlede globale virkningen av norske tiltak ikke signifikant forskjellig fra null. Punktum. Jeg ikke ferdig enda. Sett med, Nikolai. Altså, jeg liker veldig godt å reise til Tyskland, og det flere i min familie som gjør. Så nå skal jeg ta dem med på en reise til Tyskland. Der har de noe som heter de energivende. Og det betyr at de kutter ut en del atomkraftverk og kullfyrte verk. Og så har de bygd ut enormt med vind og sol. Og jeg skal gi dere noen fakta og tall fra de energivende. Og der kom det et virkelig sjokk nå for noen få dager siden. Det var virkelig... Ja, jeg skal ikke røpe det, jeg skal ta det når det kommer. Altså, vindkraftbransjen i Tyskland nå i dypeste sjokk, men vi skal se. Glimt fra de energivende. Velkommen til Tyskland, sier jeg. Sånn ser det ut mange steder i Nord-Tyskland.
Og sånn er det mange som vil ha det her også. Det er jo trivelig. Det viser seg at de energivende er en blandet suksess. Her kan dere se et utklipp fra Spiegel. Det regnes å være relativt pålitelig. Overskrift derfra. Germany's large scale offshore wind park dream morphs into an engineering and cost nightmare. Se på denne. Dette her, det er en kurve som jeg nettopp har fått fra en energiveteran ved et norsk e-verk som har jobbet i Tyskland og som har vært med å reise vindkraftverk i Norge. Han er dypt skeptisk. Han har gitt meg denne kurven, dere ser at den er ganske fersk. Den er fra august 2016, og den viser altså innslag i det tyske nettet av sol og vind samlet. Så dere ser at bidraget til strømnettet fra sol og vind samlet, det er ytterst variabelt. Og det var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 begivenheter nå i august, hvor disse bidragene ikke ga noe. Og da må de fyre opp sine kullfyrte verk. Men kullfyrte verk er ikke sånn som vannkraft, at det kan slå av og på hele tiden. Det er kompliserte styringsalgoritmer som har altså sannsynlighetsberegninger for vind og meteorologiske varsel 1, 2, 3, 8, 4 timer. Så når de ser her sånn for eksempel, at vi kan ta det her, at når effekten begynner å gå ned, så må de begynne å varme opp og fyre opp kullkraftverkene. Og når de kommer hit, så kan de ikke skru av kullkraftverkene igjen, da må de kjøre videre her sånn. Og det å balansere ut dette her, det kalles balansekraft, og de ser at i august 2016 så var det altså betydelige mengder balansekraft som skulle til i det tyske energimarkedet. Det er sol og vind, ja, den har vi sett på. Her sånn, også fra Spiegel, North Sea Wind Offensive Plagued by Problems. Investors and the public are losing patience. Det er status i dag på de energivindene. La oss se på resultatene. De har satt opp 26 000 vindturbiner, de aller fleste i Nord-Tyskland, utenfor sjøen og i sjøen på land. Det representerer 2,5% av energiforsyningen, så dere ser det er mye igjen, og det representerer 14% av strømforsyningen. Men hva mer? De har Europas nest høyeste strømpriser, nesten 300 øre per kilowattime. 10% dere, 10% av de tyske husholdningene lever i energifattigdom. Og nesten 400 000 fikk stengt strømmen i fjor, for de klarte ikke å betale regningen. Og nå var jeg inne på Spiegel igjen. Det er altså nå for øyeblikket 300 sånne borgeraksjoner mot vindkraft i Tyskland. Så kommer breaking news. Det er store problemer. Vindparker må stoppes. Nettet er nær sammenbrudd. Så la oss se her sånn. Næringsminister Sigfrid Gabriel, han struper vindkraftutbyggingen. De grønne protesterer kraftig, og det gjør også vindbransjen. Her ser vi han Gabriel, ja. Han er vicekansler og han er industriminister. Han bremser vindkraftbygging på land, og tidligere har det vært en tilsvarende bremse på vindkraft til sjøs. Og det trer ganske snart i kraft fra 1.3.2017 til 31.2020, så skal det bare bygges ut brøkdeler av det som er i dag. Og dere ser at her oppe nord, det gjelder disse provinsene, eller disse delstatene her, hvor det er tettest, hvor dere ser det er mest rødt. Her nede er det nesten ikke noe. Det er et av problemene, og det er at vindmøllene er her oppe, men strømforbrukerne er nede i Bayern, hvor de store bilfabrikkene ligger, og så videre og sånt nå. Og det er ingen tyske samfunn som vil ha de svære kraftlinjene som er prosjektert, som går fra Nord-Tyskland og ned til München. Naturvernerne vil ikke ha disse kraftlinjene. Og det betyr at politikerne her nå begynner å se til Østen, altså importere kullkraft og atomkraft og så videre fra andre land, fordi de får ikke noe her. Så Gabriel han har altså satt dette her på hold, og det er meget dramatisk. Og det som dere har sett, vindkraftbransjen sliter allerede. Den store finalen for de energivende, klimaeffektivitet siste 6 år, nær null reduksjon av kull,
nær null reduksjon av CO2-utslipp. Og det kommer av at de må holde liv i kullkraftverkene. Som dere så på august, så må disse kullkraftverkene gå nesten hele tiden. En del kullkraftverk går hele tiden, og andre de går på halv bluss og så videre. Og det er slik med vindturbiner at effekten er proporsjonal med kuben av vindhastigheten. Så når vinden blåser med, la oss si først, at vinden blåser med full styrke og turtallet er på topp, produksjonen er optimal. Hvis du senker vindhastigheten til det halve, så blir effekten 1/8. Og da skjønner man det at vindkraft er veldig volatilt og veldig variabelt, og det ser vi også. Så de klarer seg ikke uten balansekraft. Dette her er en finalen, men det kommer litt mer her, dere. Prislappen, pris fram til 2015, 1,4 trillioner kroner. En trillion her og en trillion der, det blir fullt penger av det. Og det er beregnet nå at hvis de fortsetter den samme utbyggingstakten, det er altså før Gabriel stoppet dette, hvis de hadde fortsatt, så hadde kostnadene de neste 10 år vært mellom 2 og 3 trillioner til. Men nå har jo da heldigvis Gabriel stoppet, så de får redusert dette. Det er billig da, for det er grønne kroner. Det er mange som mener at dette er velanvendte penger. Og så er det da fornybarsatsingen i Europa. Det er ikke slik som de grønne i Norge hevder at det bygges ut stadig mer og mer grønn energi. Det er faktisk en stund vært på hell. Så vi hadde en topp her sånn rundt 2010-2011, og vi ser at det er en ganske sterk nedadgående trend, og nå med det siste moratoriet fra Gabriel, så vil denne her synke ytterligere, for det er Tyskland som er den dominerende utbygger. Så 2015 her, jeg tenker 2017-2018, så ligger vi godt nedi her. Det er altså realiteten. Det grønne skiftet. Det er klart at en myk overgang til fossilfri energi er nødvendig på lang sikt, men vi har ikke hastverk, for vi vet at CO2 ikke er hovedproblemet. Vi må planlegge en omstilling som er fornuftig og som ikke raserer velferd og arbeidsplasser. Og det å redusere på oljeproduksjon, det er da, som jeg har sagt, veldig dumt. Essensielle rammebetingelser for det grønne skiftet, uansett hva vi tenker på, det er jo det at historikken har vært at hver fjerde krone på statsbudsjettet har kommet fra olje- og gassutvinning. Det vil jo synke noe, men likevel så vil altså olje- og gassvirksomheten være av helt avgjørende betydning for den norske velferden. Olje og gass og kull vil bli utvinnet og solgt og brent så lenge det finnes kjøpere. Det er vel ingen som vil motsi meg på det? Nei. Og olje og gass vil bli brukt i hvert fall til 2050, det er helt klart. Hva Norge gjør, det har i realiteten ingen virkning globalt, det har vi sett. Så hva kan vi heller bruke de grønne pengene til? Altså hvis vi vil bruke de til noe, så har jeg forstått at tradisjonell velferd, altså utviklingshjelp, sender penger nedover, det har ingen misjon, det er for mye korrupsjon, det er for mange despoter som beriker seg på disse pengene. Men for eksempel noe SOS Barnebyer, det er noe jeg har tro på, det er noe man kan bruke penger på, for det vet vi virker. Og så bekjempelse av nød, fattigdom og krig på forskjellige måter, unntatt å fyre, altså fôre despoter med penger, så er det viktig. Det er faktisk svært viktig i verden i dag. Og så klassisk miljøvern, ikke å forglemme. Altså vi klimarealister, vi er jo da mot den CO2-hysterien, men vi er for klassisk miljøvern. Det er om å gjøre å ha ren natur, rent vann, bare det å sørge for rent vann til folk. Det er jo en stor oppgave. Vi kunne bruke noen av de grønne milliardene til å hjelpe folk til å få rent vann. Det hadde vært av betydning. Da var jeg ferdig med det.